Hallo? Hallo? Veldig glad for siste appell. Og det ja, vi prøvde å få det litt tidligere, men biltrøbbel og diverse har gjort det litt sent. Men det kommer ut på YouTube for alle å se. Og siste appellant stortingsrepresentant Tor Erik Forsberg, som har jobbet masse for legalisering av massegulding, synes jeg i hvert fall. Og vært veldig frem på med det, og veldig i avisen, og litt alene. Så takk for at du har kommet, og gratulerer med det du har gjort, og vær så god. Nei, jeg kommer egentlig litt sånn på tampen av kvelden for å gi en liten hilsen til dere, for det dere gjør her i dag er veldig modig. Ikke så høyt. Hører folk meg? Ja! Det dere gjør her i dag, det er veldig... Jeg kan ikke stå der! Ja. Da prøver jeg igjen. Jeg har lyst til å gi dere en hilsen, fordi at det dere har gjort i dag er veldig modig. Det er ikke mange som tør å bruke demokratiet sånn som dere gjør, og det koster litt rann. Jeg har vært kriminalisert på tre ulike vis i mitt liv. Det ene historisk sett, det ene reelt sett, og den siste opplevelsesmessig sett. Det ene er at jeg er homofil, det var kriminelt fram til 1972. Det andre er at jeg har brukt hva vi kaller illegale rusmidler. Og det tredje opplevelsen fikk jeg når jeg var på noe som heter Statens senter for epilepsi. Det var tidlig på 90-tallet, men når jeg gikk en tur i skavområdene rundt, så fant jeg masse piggtråd. På dørene så var det sentrallås, og ved vinduene så var det gitter. Ingenting av det var lenger i bruk, men helt fram til opp mot 70-tallet så var det sånn at dette her ble brukt for at man skulle beskytte samfunnet mot disse farlige epileptikerne. Og det forteller meg er at hvordan vi ser mennesker i dag trenger ikke være hvordan vi ser mennesker i morgen. Den kunnskapen vi etter hvert har fått bør gjøre at enda flere tør å snakke om en ruspolitikk som kan redde liv, som ikke bruker hundrevis av millioner kroner på å kriminalisere, og som noen av de mest vanskeligstilte menneskene i vårt samfunn. Derfor er det dere gjør her i dag viktig, og jeg håper at dere er med på å kjempe politisk for en sak som er veldig vanskelig, men det er fullt mulig å få det til. På den måten kan vi spare samfunnet for kriminalitet, den enkelte for lidelse, sørge for at ingen blir støttet, og at vi tillater litt mer hele mennesker enn det vi kanskje gjør i Norge i dag. Så takk for innsatsen som dere gjør, og kos dere videre med kvelden. Takk.